Nødrop fra Olav Thon i brev til statsministeren. Kjære hele Norges Erna, hjelp oss. Olav Thon er redd for at konsekvensene av regjeringens koronatiltak blir verre enn selve epidemien. Jeg har aldri opplevd noe lignende som det siste året, sier 97-åringen. Flere har nok oppdaget dette en tid nå faktisk, men har trolig prøvet å skyve det unna og ikke fokusert på dette. Man går helt ned i kjelleren mentalt og psykisk, og en mister motet totalt. Det er så totalt meningsløst det en opplever nå. Som selvstendig næringsdrivende i lengre tid er en nødt til å følge med og en får en erfaring etter hvert hvordan offentlige systemet fungerer. Antar at alle som har startet helt med blanke ark en gang selv fra bunn har jobbet mye frivillig dugnad til seg selv og sin familie tider, brukt helger og kvelder. Prøvet å finne smarte løsninger for i det hele å klare å starte med å drive som selvstendig næringsdrivende. En har valgt dette helt frivillig selv med å starte opp. Det er fordeler og ulemper med å være selvstendig, men den største utfordringen har vært alt byråkratiet en skal forholde seg til hele tiden, som har vært den største psykiske belastningen. Stadig kommer det nye direktiver, lovpålagte regler en skal forholde seg til. For mitt vedkommende var dette noe jeg merket selv tiltok mye etter EU-avstemningen i 1994. Litt etter litt har det stramt seg til, men en har prøvet å tilpasse seg etter beste evne, betalt skatter og avgifter inn til fellesskapet som har pålagt til enhver tid. Myndighetene kommer hele tiden med nye omfattende regler, paragrafer en skal forholde seg til. Som liten aktør har en ikke mulighet til å ansette egen medarbeidere. En er tvunget til å kjøpe denne tjenesten fra eksterne foretak og bruke mye av egen tid på å prøve forholde seg alt byråkratiet. For så å oppdage at det har vært en plan fra eliten hele tiden med denne agenda 2021-2030. En får flere ulike sterke reaksjoner når en oppdager dette selv, mismot, oppgitthet, kvalmen og uvel. At byråkratiet ville føre til en total økonomisk kollaps har en også vært klar over vil komme for en dag, men når dette ville inntreffe var utfordrende å tidsi. Siden Norge har så store inntekter fra oljen har denne ukulturen fått utviklet seg, og stadig flere personer har blitt en del av dette systemet over tid. Dette er trolig en av årsakene til at en ser så lite motstand fra befolkningen i Norge, kan oppfattes som at folk er likegyldig eller en er totalt maktesløs overfor systemet. Store deler av befolkningen jobber for systemet i det offentlige, ca. en tredjedel del Nav, trygda en tredjedel del og den resterende en tredjedel del skulle bære denne utviklingen økonomisk kan ikke gå i lengden. Den grønne miljøpolitikken som har blitt tredd ned over hodet på alle, propaganda fra media, store deler av befolkningen har blitt totalt hjernevasket over tid. Av denne gruppen som er yrkesaktive blir også en økende grad ansatte av store konsern, der en har stor organisasjon som tar seg av de ulike oppgavene til virksomheten blir pålagt å forholde seg til. Denne utviklingen er svært uheldig da en stadig vekk får færre personer som klarer å se totalen. De store aktørene har betydelig mer innflytelse og benytter lobbyvirksomhet inn mot det offentlige. Dette er en svært uheldig utvikling, om en er stor i Norge betraktes som en mygg i internasjonal sammenligning, stadig opponere grenser men allikevel reguleringer av ulike slag. Så vil hele Norge som er en utkant tape. Dette økonomiske spillet har pågått i lange tider nå. En har registrert at det har hele tiden blitt færre og færre selvstendig næringsdrivende. Utviklingen har gått en vei til større og større virksomheter som tar over. Produksjonen av produkter har blitt overført til lavkostland. Selv matproduksjonen i Norge er nede på 30-40%, litt etter hvordan en beregner produksjonen. Faktisk har Norge gjort seg totalt avhending av utenlandsk arbeidskraft til de jobbene som ikke nordmenn ønsker selv. Alle med litt fornuftig økonomisk tankegang innser at dette spillet ikke er en bærekraftig økonomisk utvikling over tid for Norge som selvstendig uavhengig nasjon. Når en nå filosoferer over alle de personer som har jobbet i privat virksomhet og som mindre selvstendig næringsdrivende, de blir nå mest økonomisk rammet, usikkerheten er å ta og føle på.
Dette psykisk belastning som de offentlige ansatte ikke forstår. De som lever på alderstrygd eller annen trygd fra NAV kan kun satse på at Norge fortsatt har økonomi til å ta vare på dem videre. Men trolig vil økonomien bli betydelig strammere for denne gruppen også, da prisinflasjonen blir betydelig høyere enn trygde utbetalinger fra staten vil bli i fremtiden. Den økonomiske utfordringen med stadig trykke mer penger er ikke bærekraftig, og boblen vil sprekke. Når denne nye agendaen 2030 blir gjennomført, vil det medføre enorme store negative innvirkninger på alle. Faktisk kun en liten gruppe i toppen eliten vil kunne opper. Etholde sine privilegium, den store rest som eliten, politikere nå legger opp til nå i verden, vil bli dramatisk for alle. Men det kun noen få som klarer å forutse og ta inn hvordan fremtiden egentlig vil bli. Meget skremmende utvikling vi går i møte, med mindre noe uforutsett positivt snart inntreffer. Det flere som jobber i det offentlige som skjønner at utviklingen ikke bærekraftig, men de får ikke utført noe med systemet som bare sånn. Hvis de ytrer seg imot systemet, så mister de sin jobb og den økonomisk tryggheten som de har nå i dag, og de har familie og forpliktelser. Men enn så lenge flere sitter de trygt i sine hjemmekontor og håper det skal gå seg til, tenker også på alle dem som nå føler på presset til å ta denne vaksinen hvis de vil beholde jobbene sine. Dette må også være en svært krevende situasjon å bli utsatt for. Det også svært urovekkende at noen personer tror dette skal gå seg til snart. Som tidligere har vært resultatet når det har sett dyster ut, skulle gjerne ønske selv å kunne dele den oppfatningen, men når en ærlig og ser det store totalbildet, så en enten mindre opplyst. Eller så mangler en virkelig empati for andre mennesker i samfunnet, egoet dominerer totalt. Men den tiden vi nå midt inni og mindre virksomheter rakner økonomisk nesten over hele verden samtidig, handler ikke dette om noe virus. Det eliten og politikere som bruker dette kun for å beskytte seg selv og eget omdømme. Denne økonomiske nedsmeltingen begynte i 2008 med finanskrisen. Denne var også skapt av banker. Eliten og politikere, det måtte komme en økonomisk kollaps før eller senere. Den eneste grunnen til nedstengningen av samfunnet at eliten og politikere skal kunne gi viruset skylden for den økonomiske kollapsen. Og så skal eliten innføre Agenda 2030 som en løsning på det hele. Stadig flere innser hvor galt det bærer hen nå. Flere og flere over hele verden som har mistet alt, og flere vil miste alt de har jobbet og kjempet for i livet. De havner i en situasjon som helt grusom og helt uforskyldt i sakte tempo. Stadig flere velger å ta selvmord og slippe å bli utsatt for dette. Politiker, byråkrat, tyranniet som eliten står bak, dette en påkjenning som helt omenneskelig. Selv om selvmord vil oppfattes eller påstå som feigt, så har de trolig bare selv ikke vært nedi så dypt i kjeller enda. Når en legger seg om kvelden og begynner å bli likegyldig til om en faktisk våkner neste morgen, ikke noen hyggelig opplevelse, selv om en ikke personlig har noe større utfordringer i dag. Det å ikke klare å forutse hva som vil komme krevende. Utviklingen må snart snu, og at en får nytt håp på en bedre og mer rettferdig verden. Nå har vi opplevd denne situasjonen i et år. Og utviklingen har blitt betydelig verre og verre for alle som ikke tror på den offisielle teorien om viruset, når en oppdager alt ondskapen som har vært i verden, komme til overflaten. Vil en få mange ulike tragiske reaksjoner rundt omkring, hvor mange forberedt og klarer å takle det når hverdagen kommer? Olav Thon sin bekymring meget alvorlig og real. Konsekvensene vil bli betydelig mer dramatiske garantert. Tålmodigheten har blitt satt på en enorm prøve. Det store spørsmålet utholdenheten nå. Hvor mye lenger klarer folk denne situasjonen, når det går opp for stadig flere at det en ønskesituasjon som nøye planlagt fra eliten i verden? Verden kommer aldri tilbake i den form den var. Og med alt det grusomme som avslørt i denne perioden, så dette en verden ingen vil være bekjent av eller med på heller mer. Hva blir da konsekvensene? Blir det de onde kreftene som styrer nå? Eller blir det de gode kreftene som vil vinne til slutt? Hvor mange liv skal gå tapt før pendelen eventuelt snur? En forberedt at personer vil miste livet på grunn av konsekvensene som sankt rammes inn og ikke tar slutt?
En så lenge myndighetene klarer å betale ut økonomisk støtte, vil en trolig klare å holde kontroll i befolkningen litt til, men når boblen først sprekker ute i verden, vil Norge bli dratt med i dragsuget, vil flertallet av offentlige ansatte også bli økonomisk rammet, hele den økonomiske tryggheten vil fordufte som dugg for solen også i Norge. Faktisk så har jeg selv et stort ønske at jeg har totalt feil, at det er en skive bom totalt om den oppfatning av verdens bilde som vi nå er en del av alle. Men jeg klarer ikke å overbevise meg selv enn så lenge. Personlig har jeg hatt denne oppfatningen av hele situasjonen er skapt og planlagt i lange tider nå. Den bekreftelsen for en stadig mer beviser for er riktig oppfatning. Heldigvis så er det noen som enda er positive til at det blir en ny, bedre verden. Men det er urolig mange som har falt ifra også, men stadig flere våkner opp også, så en får håpe at det blir en positiv ordning snart.